7. november 1975 ble Rolf Helge Brein Sørensen født. Han er sønn av Harald Brein Sørensen og Karen Elinor Sørensen. Da Rolf Helge kom til verden, hadde han en storebror som het Svein Egil. Senere fikk han småsøsken Anne Grete og Jan Terje. Rolf Helge vokste opp i Nygårdslien. Han startet i åpen barnehage, og senere begynte han på Nygårdslien skole. Han var allerede i denne alderen en aktiv turner. Da han var ungdom, begynte han på Håstein ungdomsskole. Senere gikk han på Laksevåg gymnas. Turningen var med han hele veien. Dette er dritkjedelig! Nå må du gi deg. Dette er en fin presentasjon til Rolf Helge sin 40-årsdag. Vi finner på noe annet! Helge, du skal få høre det nå. Aha, aha. Yeah! Sannheten skal frem. Du kan ikke gjemme deg i ditt hjem, selv om det er mange KBM. Du kan ikke nekte. Vi husker nemlig det fra prospektet. Vi husker det som det var i går, barndommens år, hvor tiden tykker og går. En nyfødt gutt, mammas ansikt smiler, hjemme venter stolte far og storebror med biler. Du var den søte lille skatten, familien på tre var fire over natten. Ha ha, ha ha, yeah! Du og dine søsken vokste opp i Lien, med Lego data, sønnestup på stien. Du likte lage mat, er det Roffe som pakker? Ga du en lære, slår det aldri mors kaka. Roffe, du er 40 nå, et år eldre enn i fjor. Roffe, du er 40 nå, husk å gå på do. Roffe, du er 40 nå, ellers får du urinveisinfeksjon. Du var en knøtt og vokste deg til en tøffing. Med tre søsken kunne det bli en del knøffing. Når du kranglet med din store bror, fint å ha en venn i nærheten av der du bor. Mamma, jeg tar turen ned til band. Vi skal spille data, ikke sitte opp og vent. Turningen tok deg med sprang og sprett. Du tok dobbelt salto fra et lite brett. Du gjorde flikk-flakk og flippen var der òg. På turningens juleshow var vi alle der og så. Du dattet hjerter i fleng, ga din søster deng. Når hun opp det brev, leser det hjertet skrev. Skifte ord, du trodde var kamuflerte. Hjalp lite, hun løpte mor og rapporterte. Yeah, yeah! Roffe, du er 40 nå, et år eldre enn i fjor. Roffe, du er 40 nå, husk å gå på do. Roffe, du er 40 nå, ellers får du urinveisinfeksjon. Yeah, aha, aha, aha. Med den kule gjengen, du spiller Magico. Samles hver fredag og spawner minnes av all slags sort. Ups, dette skulle være hemmelig. Ja, ja, jeg er gangster og family. Økonom, det er ikke tull med tall. Og for del ble det knall. Når det knaller med regn, er det et godt tegn. For Bergen Energi har du mye å gi. Å jobbe med strømmen har alltid vært drømmen. Yeah, yeah, yeah. Du driver CrossFit, ikke bare bitte litt. Nå er du fit, that is no shit. Du har blitt en muskelin høster, nesten like stor som din lille søster. Roffe, du er 40 nå, et år eldre enn i fjor. Roffe, du er 40 nå, husk å gå på do. Roffe, du er 40 nå, ellers får du urinveisinfeksjon. Stor hus og stor hage, stor pikk og stor mage. Noe smart har også du forstått. Med en bra og deilig dame blir livet helt rått. Du har gjort alt riktig etter boken, for å få en dame som meg på kroken. Yeah, ha ha, ha ha, yeah! En liten gutt født
med det deiligste fjeset. Store blå øyne som snutter farens nese. Tiden går så alt for fort. Flyet skulle vært gjort, livet er kort. Det har gått bare på denne tiden. Den kommer aldri igjen, siden. Roffe, du 40 nå. Etter aldre enn i fjor. Roffe, du 40 nå. Husk å gå på do. Roffe, du 40 nå. Dette er vår gratulasjon. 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 Gratulerer med dagen, Roffe. Go, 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 no! Whoa, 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 whoa. Hum, hum.